Unnskyld, jeg er på venteliste. Unnskyld, jeg er på venteliste. Ja, hva er navnet ditt? Ja, hva er navnet ditt? Jeg heter Erik Hansen. Jeg heter Erik Hansen. Takk. Kan jeg se passet ditt? Takk. Kan jeg se passet ditt? Ja, her er det. Ja, her er det. Takk. Du er nummer 3 på listen. Takk. Du er nummer 3 på listen. Når vet vi mer? Når vet vi mer? Om 30 minutter. Om 30 minutter. Skal jeg vente her? Skal jeg vente her? Ja, vær så snill. Vent ved gate 5. Ja, vær så snill. Vent ved gate 5. Er det langt herfra? Er det langt herfra? Nei, bare rett frem. Nei, bare rett frem. Hei, er det ledige seter på flyet? Hei, er det ledige seter på flyet? Hei, hvilket fly gjelder det? Hei, hvilket fly gjelder det? Flyet til Oslo klokka 12. Flyet til Oslo klokka 12. La meg sjekke. Et øyeblikk. La meg sjekke. Et øyeblikk. Takk, jeg venter. Takk, jeg venter. Ja, det er 2 ledige seter. Ja, det er 2 ledige seter. Veldig bra, kan jeg få et? Veldig bra, kan jeg få et? Ja, du er på venteliste. Ja, du er på venteliste. Når vet jeg om jeg kommer med? Når vet jeg om jeg kommer med? Om 20 minutter. Om 20 minutter. Hvor skal jeg vente? Hvor skal jeg vente? Her ved skranken. Her ved skranken. Kan jeg få vindussete, takk? Kan jeg få vindussete, takk? Jeg skal se hva vi har. Jeg skal se hva vi har. Jeg sitter helst ved vinduet. Jeg sitter helst ved vinduet. Vi har 1 vindussete ledige. Vi har 1 vindussete ledige. Flott, er det langt bak i flyet? Flott, er det langt bak i flyet? Nei, det er rad 12. Nei, det er rad 12. Det er bra. Takk så mye. Det er bra. Takk så mye. Vær så god. Reiser du alene? Vær så god. Reiser du alene? Ja, jeg reiser alene i dag. Ja, jeg reiser alene i dag. Ok, her er det nye boardingkortet ditt. Ok, her er det nye boardingkortet ditt. Tusen takk. Når er boarding? Tusen takk. Når er boarding? Om 15 minutter, ved gate 7. Om 15 minutter, ved gate 7. Unnskyld, er det mulig med oppgradering? Unnskyld, er det mulig med oppgradering? Til businessklasse? Til businessklasse? Ja, om det er mulig. Ja, om det er mulig. La meg sjekke. Hva er bestillingsnummeret? La meg sjekke. Hva er bestillingsnummeret? Det er AB234. Det er AB234. Takk. Det er 1 sete i businessklasse. Takk. Det er 1 sete i businessklasse. Veldig bra. Hva koster det? Veldig bra. Hva koster det? Det koster 400 kroner ekstra. Det koster 400 kroner ekstra. Ok, jeg tar det. Ok, jeg tar det. Flott. Kan jeg se kortet ditt? Flott. Kan jeg se kortet ditt?
Ja, her er det. Ja, her er det. Takk. Her er ditt nye boardingkort. Takk. Her er ditt nye boardingkort. Er flyet fullt? Er flyet fullt? Ja, dessverre er det fullt. Ja, dessverre er det fullt. Å nei, når er neste fly? Å nei, når er neste fly? Neste fly er klokka 4. Neste fly er klokka 4. Er det også til Oslo? Er det også til Oslo? Ja, det er til Oslo. Ja, det er til Oslo. Er det plass på det flyet? Er det plass på det flyet? Ja, vi har ledige seter. Ja, vi har ledige seter. Kan jeg bytte til det flyet? Kan jeg bytte til det flyet? Ja, det kan vi ordne. Ja, det kan vi ordne. Takk, det er bra. Takk, det er bra. Vær så god, her er nytt boardingkort. Vær så god, her er nytt boardingkort. Hei, vi er 2 på venteliste. Hei, vi er 2 på venteliste. Hei, hva er navnene deres? Hei, hva er navnene deres? Erik og Anna Hansen. Erik og Anna Hansen. Takk, la meg sjekke listen. Takk, la meg sjekke listen. Vi ønsker å sitte sammen. Vi ønsker å sitte sammen. Ja, jeg forstår. Et øyeblikk. Ja, jeg forstår. Et øyeblikk. Er det 2 seter ledige? Er det 2 seter ledige? Ja, det er 2 seter sammen. Ja, det er 2 seter sammen. Fantastisk, takk så mye. Fantastisk, takk så mye. Vær så god, de er i rad 8. Vær så god, de er i rad 8. Er det gangsetene? Er det gangsetene? Ja, begge er gangseter. Ja, begge er gangseter. Unnskyld, ropte dere på Hansen? Unnskyld, ropte dere på Hansen? Ja, Erik Hansen. Ja, Erik Hansen. Ja, det er meg. Ja, det er meg. Du har fått plass på flyet. Du har fått plass på flyet. Veldig bra, takk. Veldig bra, takk. Vær så god, her er boardingkortet ditt. Vær så god, her er boardingkortet ditt. Hvilken rad er jeg på? Hvilken rad er jeg på? Du er i rad 15, sete B. Du er i rad 15, sete B. Er det vindu eller gangsete? Er det vindu eller gangsete? Det er et midtsete, dessverre. Det er et midtsete, dessverre. Ok, det er greit. Takk. Ok, det er greit. Takk. God tur. Ha en god reise. God tur. Ha en god reise. Hei, jeg er på venteliste. Hei, jeg er på venteliste. Hei, har du bagasje? Hei, har du bagasje? Ja, jeg har en koffert. Ja, jeg har en koffert. Vil du sjekke den inn nå? Vil du sjekke den inn nå? Kan jeg vente til jeg får plass? Kan jeg vente til jeg får plass? Ja, det kan du. Ja, det kan du. Hva om jeg ikke kommer med? Hva om jeg ikke kommer med? Da tar du kofferten tilbake. Da tar du kofferten tilbake. Ok, forstår. Takk. Ok, forstår. Takk. Du er nummer 2 på listen nå.
Du er nummer 2 på listen nå. Bra, når vet vi mer? Bra, når vet vi mer? Om 20 minutter. Om 20 minutter. Kan jeg bytte til et tydeligere fly? Kan jeg bytte til et tydeligere fly? Til Oslo? Til Oslo? Ja, til Oslo i dag. Ja, til Oslo i dag. Vi har ett fly klokka 10. Vi har ett fly klokka 10. Er det plass på det? Er det plass på det? Ja, det er 2 seter. Ja, det er 2 seter. Veldig bra, jeg vil gjerne bytte. Veldig bra, jeg vil gjerne bytte. Det koster 100 kroner ekstra. Det koster 100 kroner ekstra. Ok, det er greit. Ok, det er greit. Kan jeg se passet ditt? Kan jeg se passet ditt? Ja, her er det. Ja, her er det. Takk, her er nytt boardingkort. Takk, her er nytt boardingkort. Hei, mitt fly er kansellert. Hei, mitt fly er kansellert. Å, det er leit å høre. Å, det er leit å høre. Jeg må til Bergen i dag. Jeg må til Bergen i dag. La meg se hva vi kan gjøre. La meg se hva vi kan gjøre. Er det fly til Bergen i kveld? Er det fly til Bergen i kveld? Ja, klokka 17:30. Ja, klokka 17:30. Kan jeg komme med det? Kan jeg komme med det? Du kan stå på venteliste. Du kan stå på venteliste. Ok, hva er sjansen? Ok, hva er sjansen? Det er 3 ledige seter nå. Det er 3 ledige seter nå. Bra, jeg tar venteliste. Bra, jeg tar venteliste. Flott, du er nummer 1 på listen. Flott, du er nummer 1 på listen. Unnskyld, er det mat på flyet? Unnskyld, er det mat på flyet? Ja, vi serverer mat. Ja, vi serverer mat. Hva slags mat? Hva slags mat? Vi har sandwich og salat. Vi har sandwich og salat. Jeg liker salat. Takk. Jeg liker salat. Takk. I businessklasse er det varmere mat. I businessklasse er det varmere mat. Er det mulig å oppgradere? Er det mulig å oppgradere? La meg sjekke. Hva er bestillingsnummeret? La meg sjekke. Hva er bestillingsnummeret? Det er CD 567. Det er CD 567. Vi har ett sete i businessklasse. Vi har ett sete i businessklasse. Hva koster det? Hva koster det? 250 kroner ekstra. 250 kroner ekstra. Hei, vi er en familie på 3. Hei, vi er en familie på 3. Hei, hva er navnene? Hei, hva er navnene? Hansen, far, mor og ett barn. Hansen, far, mor og ett barn. Vil dere sitte sammen? Vil dere sitte sammen? Ja, det er veldig viktig. Ja, det er veldig viktig. La meg sjekke. Ett øyeblikk. La meg sjekke. Ett øyeblikk. Barnet er bare 5 år gammelt. Barnet er bare 5 år gammelt. Ja, jeg forstår. Vi skal hjelpe. Ja, jeg forstår. Vi skal hjelpe. Takk, det er snilt. Takk, det er snilt. Vi har 3 seter sammen i rad 9.
Vi har 3 seter sammen i rad 9. Perfekt, tusen takk. Perfekt, tusen takk. Vær så god. God tur til familien. Vær så god. God tur til familien. Unnskyld, er dette gate 6? Unnskyld, er dette gate 6? Ja, dette er gate 6. Ja, dette er gate 6. Jeg er på venteliste for Oslo. Jeg er på venteliste for Oslo. Hva er navnet ditt? Hva er navnet ditt? Lars Eriksen. Lars Eriksen. Lars Eriksen? Ja, du er på listen. Lars Eriksen? Ja, du er på listen. Kommer jeg med flyet? Kommer jeg med flyet? Ja, vi har 1 sete til deg. Ja, vi har 1 sete til deg. Fantastisk, tusen takk. Fantastisk, tusen takk. Vær så god, vi boarder nå. Vær så god, vi boarder nå. Skal jeg gå ombord nå? Skal jeg gå ombord nå? Ja, skynd deg, vi lukker snart. Ja, skynd deg, vi lukker snart. Kan jeg bytte sete, vær så snill? Kan jeg bytte sete, vær så snill? Hva er problemet med setet ditt? Hva er problemet med setet ditt? Det er et midtsete, jeg liker ikke det. Det er et midtsete, jeg liker ikke det. La meg se hva vi har. La meg se hva vi har. Et vindu eller gangsete er fint. Et vindu eller gangsete er fint. Vi har et gangsete i rad 20. Vi har et gangsete i rad 20. Er det langt bak? Er det langt bak? Ja, det er ganske langt bak. Ja, det er ganske langt bak. Det er greit, jeg tar det. Det er greit, jeg tar det. Bra, her er nytt boardingkopp. Bra, her er nytt boardingkopp. Takk, kan jeg gå ombord nå? Takk, kan jeg gå ombord nå? Ja, boardingen er åpen. God tur. Ja, boardingen er åpen. God tur. Hei, kan jeg bruke bonuspoeng til oppgradering? Hei, kan jeg bruke bonuspoeng til oppgradering? Hei. Ja, det er mulig. Hei. Ja, det er mulig. Jeg har mange bonuspoeng. Jeg har mange bonuspoeng. Hva er medlemsnummeret ditt? Hva er medlemsnummeret ditt? Det er 0087. Det er 0087. La meg sjekke kontoen din. La meg sjekke kontoen din. Jeg har over 10 000 poeng. Jeg har over 10 000 poeng. Ja, du har nok poeng. Ja, du har nok poeng. Flott. Vil det koste penger også? Flott. Vil det koste penger også? Nei, bare poengene. Ingen penger. Nei, bare poengene. Ingen penger. Perfekt. Jeg vil oppgradere. Perfekt. Jeg vil oppgradere. Bra valg. Her er nytt boardingkort. God tur. Bra valg. Her er nytt boardingkort. God tur.